Vil du ha en aktiv hverdag som både sosial, spennende og variert? Liker du å komme i kontakt med nye mennesker? Gjennom vårt opplæringsprogram vil du bli spesialisert på Verisure's alarmsystemer, både innenfor salg og teknikk. Etter salgskurs og teknisk opplæring vil du få titlen salgsinstallatør, og er klar for å gå ut i felt og selge og installere trygghet til norske hjem. Som salgsinstallatør hos en av våre franchisetagere vil du være i direkte kontakt med potensielle kunder og selge tilpassede alarmløsninger som du selv installerer. Her har du store muligheter til å påvirke din egen inntekt. Franchisebedriftene er i kundens nabolag og tar hånd om alt fra salg til installasjon og service. Verisures franchisetagere tilbyr gode lønns- og bonusordninger med store muligheter for videreutvikling innenfor selskapet. Vi er opptatt av å bygge kultur. Du vil få mulighet til å delta på flere store og små sosiale arrangementer i løpet av året. Har du ambisjoner om å bygge deg en god CV innen salg, service og teknikk? Ambisjoner om å tjene mye penger? Da er du vår nye salgsinstallatør.